det blir veldig systematisk etter hvert da. Ja. Orden på alt. Kom an, jeg hater vann. Ja, her er det... Det er den. Ok, hvor langt? Enda lenger. Det er her. Tulli. Ikke ta meg, da. Jeg skal ikke. Sånn. Det legg. Sånn. Ja, her var det Odedent. Ja. Vi er glad i døde ender her. Ender, ikke ender. Wow, dette er veldig forvirrende sted. Ja. Det er fordi det er så åpent. Chest. Nei, den var tom. Får du bare ta og slå den av. Ja, ødelegger den, og så hiver den i lavaen. Ja. Så blir vi kvitt, Rite. Yes, jeg fant ravinoen! Yes! Eller er det det heter? Jeg fant den. Det er store muligheter. Ja. Ja, raviner, hva er det som heter den da igjen? Jeg tror det er det store... Reven, på en måte, jeg vet ikke. Det store reven? Det er altså noe du røyker. Ja, gjør kanskje det. Sånn! Yes! Her var det kult, akkurat som trapper. Trapper! Ikke gå der! Nei, jeg aner virkelig ikke hva som skjer. Nei, du gjør ikke det. Ja. Jeg hater å gå med bil. Ja, godt du ikke har gjort det da. Jo, jeg aner ikke hvor jeg er. Her er dead end. Jeg føler at jeg kom på de samme dead ends da. Selv om jeg har blokka de. Oi! Ok, har jeg noe å blokka med? Jeg har en dør. Nei, ikke der. Skal det være, så skal det være. Yes, jeg fant en cave-åpning. Nei, det var i. Sånn, sånn, sånn. Sånn. Oi. Ai, karamba. Ok. Hei. Hvor er du? Her. Hvor? Her! Hvor her? Her! Jeg får ikke rope, snakker vi om skal etter, ja. Ja, nå er vi jo... Nå kommer vi opp. Nivå 44. Her er det opp! Yes! Opp! No! Jeg er på 50! Jeg er på 50! 55! Jeg tror vi nærmer oss nå. Kom opp! 55 er oppe. Wow. Nei! Sirkel! En ond sirkel! Ja, kanskje hvis man går her. Hvor? Her. Skal du vise vei? Jeg tror ikke det går bra. Ikke jeg heller. Oi. Vi får... prøve... Vi har jo ikke letet skikkelig før nå, på en måte, sånn. Har bare blokkert, det må jeg bli med. Oi! Hva var det? Jeg var med som datt. Det var det. Det var det jeg har, heldigvis. Ja, heldigvis var det bare du som datt. Her er det vel opp, tenker jeg. Yes, der er det opp!
Og vi har kommet til samme ånde sirkel. Da tok jeg det med. Så du hva jeg tok det med? Nei. Diamond Sword. Ja. Nei, dette er ikke den samme ånde sirkel. Oh, yes! Det er ikke den samme ånde sirkel. Det er dead end. Du, vi må huske å blokke det, vet du. Ja. Jeg blokker det med iron. Ja, du blokker med iron, du. Og så springer jeg. Jeg bare springer helt alene nå. Og nå er jeg helt nær på nivå 35 igjen. Ja. Sånn, vet du. Hvis jeg pakker, skal vi komme oss opp? Du ser de der saved world-greiene? Server saved world i commanden? Nei. Ah, ja. Merkelig. Jeg tror det var du for det. Men jeg er med... Bare fordi at jeg logger på først. Ja. Men jeg er vel admin. Ja, begge er admin, tror jeg. Jeg tror... Eller ingen admin. Jeg kan sjekke etterpå. Ja. For eksempel hvis jeg hadde skrevet... OP... Ja, jeg får ikke opp en dritt. Hæ. Ja, server opp til filmkongen. Ja, da fungerte det vel da, I guess. Jeg opp... Du oppa meg. Er du oppa nå? Test da. Ok. Jeg får kanskje et par dag. Skriv opp. Jeg bare skrev game mode 1 og game mode 0. Nei. Ja. Ja, men da fungerer det da. Da er du oppt. Jeg har game mode 0 nå her da. Ja, jeg må oppa meg selv da. To øyeblikk. Så. Sånn. Da var jeg oppa. Da er begge opp. Wow, vannmelon er jo faktisk irriterende. Det tar evig etter å spørre. Det gir oss ingenting mat, vet du. En mat. Det tar evig etter. Ja, det gjør det. Men vi må tenke litt nytt. Kanskje vi skal tilbake igjen til... Oi, creeper. Kommer noen gang til å finne veien ut. Au! Au! Det er vondt. Ja. Åh! Jeg fant noe! Jeg fant biblioteket! Biblioteket? Hva? Ja, da kan vi jo lese, da! Ja. Det er den merkelige stigen. Vi har vært der før. Men vi tenker utenfor boksen, da. Sånn. Så gjør vi sånn, så gjør vi sånn. Så springer vi bare her, og så springer vi opp der. Nei, ikke opp der. Ned her. Så bare... Så, ned her. Enda mer ned. Nei... Hvor... Og så... opp... Og så... Jeg kan ikke se det. Oi, der var jeg creeper, ja. Og så bort her. Og så bare... videre bort her. Det hadde vært god når man slo på Minecraft. At de tok mer skade etter hvor man slo. Ja! Sånn at hvis du slår dem på føttene, så tar de mer skade enn hvis du slår dem på... Ja, det får jeg hjelpe. At de hadde enkelte weak points. Oi, her var det masse bøker. Det er et bibliotek, da, så... Åh, jeg fant en kiste, og vet du hva som var oppi der? Bøker! Bøker! Er det noe lava her? Så kan jeg heve alt opp i lava. Ok, hvordan kommer det ut? Oi! Jeg fant! Hva fant du? Jeg fant en ny sånn der stor ravine med masse utganger. Det er liksom en nøkkel. Ja. Du må bare finne deg da. Yeah.